Noe som er selvfølgelig supert. Nå skal jeg vente litt ned til jeg får sånne her mørkere soil, som heter på engelsk. Alle sammen, og hjertelig velkommen til Mignan. Mitt navn er Fredrik, og i dag så tilbake med andre episode av De magiske øyene. En serie som ble tatt ekstremt godt imot, så det setter jeg ekstremt stor pris på. Men da tar vi i alle fall og kjører på med episode 2. For i episoden her så er jeg supergira. Vi skal gjøre en god del ting, og nå begynte jeg selvfølgelig å regne. Selvfølgelig så måtte vi ikke regne, og det måtte bli dårlig vær. Det er veldig trist, men vi kjører i alle fall på. Det som jeg har gjort siden sist gang, det er at jeg har laget meg en bitte liten hule som dere kan se her. For å dekke det bitte litt grann på siden her, og litt grann av det. Og så skulle jeg ha gress til mine to søver, og så fant jeg litt iron, så det blir kjempekult. Jeg håper virkelig det er to iron som jeg finner her, så jeg kan faktisk ta og lage meg en saks, så jeg får shredde dem her, og det er det faktisk. Det er to iron. Å, herlig, nydelig. Da starter jeg bare med en eneste gang og smelter dem her, og så lager jeg dem om til... Skal vi se noe av dem, så lager jeg om til saks, og da kan jeg få meg ull av dere, så jeg kan lage meg en seng, og så kan jeg søve, og så slipper vi natta, og så slipper vi dårlige dager, rett og slett. Så det er herlig. Ok, men da tar jeg til resten av den her nå. Den her er veldig snart ferdig. Men i alle fall, hvis du ikke har sett forrige episode av denne scenen her, så anbefaler jeg deg på det sterkeste hvis du ønsker å følge med på scenen her, for det her kommer til å bli en superspennende serie som jeg er nesten sikker på at du kommer til å digge hvis du er ganske glad i sånn vanlig Minecraft. Nå må jeg selvfølgelig gå opp, og så må jeg hente den der ullen der. Ja, selvfølgelig. Sånn, der, og dere skal ikke få det komme dere ut. Jeg skal gjøre sånn, og så skal jeg spille dere inn igjen. Så det. Jeg skal bare ha gress helt ned til dem, så de kan spise gresset, for da får de, tilbake ullen sin igjen. Og kan produsere babyer mye mer kjappere. Skal vi se her nå, vi kan faktisk ta og lage... Vi kan jo også ta og lage gjære, hvis jeg tenker meg om også. Så kan vi faktisk da også lage gjære også. Det tror jeg kunne ha passet veldig, veldig fint på toppen her nå. Men akkurat nå så synes jeg det der er veldig greit. Jeg ser også borti her at det var noen griser og noen kua. Det var i alle fall det når jeg var borte ved den laget den bua over her. Det var ikke så veldig spennende, så jeg tok ikke med det på film dessverre. Skal bare ta og plassere vekk alt dere her. Det skal inn tilbake. Og da er vel egentlig det greit. Så men da er det en ny dag, og da er det nye muligheter. Her er det masse mob som jeg ikke ønsker å fighte. Og her ser jeg kuene, og her ser jeg grisene. De skal i alle fall tilbake inn i sin egen innhemning. For de kan ikke gå her på løp rundt sånn her fri og sånn. Det går ikke. Så jeg må rett og slett lage to små hull, så de kan rett og slett bare ta oss og være. For jeg kan ikke ha den her løpende rundt, og så kan jeg ikke riske at de datter ned i void. Det kan jeg overhovedet ikke gjøre. Kuene ønsker jeg heller egentlig å spare litt på. For at den kan lage masse av, og når jeg har masse, så får jeg mat og lær av kuene. Og det er noe jeg også kommer til å trenge hvis jeg skal da lage meg noen nye ting. Hvis jeg skal lage meg noen store kisterom, så trenger jeg for eksempel paintings, eller ikke paintings, men en sånn item frame. Jeg trenger lær til bøker, og sånn kommer det da til å gå. Altså kua, det trenger jeg. Så dem kan jeg ikke drepe med det første, dem må jeg vente litt rennende med. Alright, så da er jeg tilbake, og da har jeg dyttet ned absolutt alle kuene som er fremme på øya her. Jeg har også dyttet ned to griser, så hvis jeg kan trygt ta og så drepe denne søte grisen her. Sånn at jeg kan i alle fall få litt randre mat. Skal vi se om vi finner en gris til. Jeg mener i alle fall at det var en gris til. Det var han, vet du. Men det stod som han datte ned void, og det håper jeg virkelig kan vi gjøre. Der fikk jeg 5 raw pork chop av det. Det er kjempebra. Her har vi også noe vanlig, ikke noe vanlig, men har vi sånn, hva heter det da? Jungle wood. Da er jeg tilbake i den lille hula mi her. Jeg skal ta, eller akkurat det jeg holder på å gjøre nå, er å forandre tre til charcoal.
Miracle til kull fordi at trær er fornybart. Jeg kan plante nye trær, og jeg plantet forresten en ny sapling bortpå der. En sørlind sapling som dere ser der. Jeg tok alle grisene og kom ned i hull borti der. Og nå ser det som det har kommet gress der, som vil si at det er supert. Da kan de endelig begynne å produsere litt mer ull til meg. Så det blir kjempebra. Det er masse å se frem til akkurat nå. Nå har jeg en god del charcoal som jeg skal ta og bruke. Charcoal, det er akkurat det samme som vanlig kull i Minecraft. Men du kan men det her lager du av tre. Så det her er noe helt annet enn å finne det under bakken. Men det er akkurat det samme. Alright, Superbert, det jeg skal ta og gjøre nå er å finne masse seeds. For at jeg må ta og lage meg vete. For da kan jeg ta og lage masse brød. Etter hvert så kommer jeg til å lage sikkert noen maskiner og sånn. Så kommer jeg til å hjelpe meg med å produsere mat og sånn mens jeg er AFK. Mens jeg ikke er tilgjengelig og så videre og så videre. Da har jeg fått tatt alt som er på øya her nå. Skal jeg ta og gå og sjekke på øya der om det er noe lureri som lurer seg oppå der. Forhåpentligvis er det ingen zombies eller noe sånt her. Det håper vi ikke, for da går jeg ned ekstremt kjapt. Og det var det heller ikke superbra. Det jeg skal ta og gjøre nå, tenker jeg, er å ta og hugge ned de store trærne. Sånn at jeg kan passe ut noen torches der. Jeg kan for så vidt passe ut torches uansett egentlig. Men jeg tenker bare å få litt mer land her. Jeg tenkte å gjøre det litt mer flott, så jeg kan bruke den her som en sånn plattform. Sånn at jeg kan dyrke masse trær på, så jeg slipper å gjøre det på hver eneste jeg er på. Så da tar jeg bare og fjerner masseparten av den fantastiske gresset som er her. Så jeg får masse seeds. Så utrolig herlig, da har jeg fått hugget ned i alle fall noen trær bortpå her. Så da skal jeg ta og flate det området her. Jeg trenger egentlig en spade, men jeg kan faktisk ta og gjøre det med hendene, siden det er ikke så alt for masse. Men en spade må jeg også huske å lage. Så når du spiller vanlig Minecraft, så må du selvfølgelig ha absolutt alt av tools. Sånn legit, du må seriøst ha alt av tools. Det var faktisk en fjær på mikrofonen min nå. Man trenger absolutt alt. Jeg trenger sverd til å drepe monsteret. Jeg trenger trær dyr. Jeg trenger pickaxe for å grave meg litt lenger ned. Jeg trenger øks for å grave meg trær. Jeg trenger en hoe for å da, som jeg gjør nå, skal lage meg brød. Og så trenger jeg selvfølgelig spade for å grave vekk ting. Så da gjør jeg sånn her nå. Og så vet jeg at den her går fire ut. Men det jeg skal ta og gjøre nå, jeg skal ta og gjøre den lurt. Jeg skal ta og greie den her helt til den går. Helt den slutter, og det er bare en 7-blocks, tenker jeg. Så den stopper vel etter der. Stopper vi da. Supert. Og da kan jeg ta 1, 2, 3, 4. Rett ut 1, 2, 3, 4. Så da får jeg utnytte absolutt alt av det jeg har nå til å lage farmlands av det. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Så da får jeg et helt platå bare til farmlands, noe som er selvfølgelig supert. Nå skal jeg vente litt ned til jeg får sånne her mørkere soil, som det heter på engelsk. For da kan jeg ta og da vekse dem her mye mer fortere. Og da trenger jeg selvfølgelig også litt torches, trenger jeg, akkurat nå. For da vekser jeg fortere. Jo mer lyst du har, jo fortere vekst gress, og jo fortere vekst seedsen. Så nå tenker jeg å gjøre noe lurt. I stedet for å ha den slabben her, når jeg skal ta og fange opp eller ha mer ull, så tar jeg heller og putter opp en trapper her. Jeg kan også gjøre det samme på andre siden også, så da tar jeg bare å smekke sammen en eller to. Og så er de egentlig fri og frank. Da kan de gå inn, og da kan de gå ut, og det er ikke akkurat det beste. Men i alle fall, jeg har gjort det så mulig at de kan gjøre noe. Nå blir det selvfølgelig natta, da må jeg kanskje legge meg. Hvis ikke, så er det sikkert fullt med mobs borti det som jeg skal ta og være på. Skal vi se, da tror jeg nok jeg skal i alle fall ha muligheten til å... Spring. Det er ikke bra. En minizombie. Jeg hater den minizombisen. Jeg hater dem så inderlig masse. Ok, da skal jeg ta ut det. Herlig, da fikk jeg achievement på Monster Hunter også. Det er jo kjempebra å få sånn achievement allerede nå. Du skal ikke få til å skade meg noe mye. Ikke du heller, din lille... det blir så vanskelig å treffe henne, Det er alt for vanskelig å treffe henne der, altså. Du er enten så for langt unna. Hvis ikke, skal du prøve å ta meg. Ok, du får nesten til å klare å ta meg faktisk. Nå må jeg bare springe. Åh, de kommer etter. Åh, fy flate, de kommer etter. Da må jeg bare springe. Skal vi se her nå, der mister jeg. Greit, og da kan jeg velge å fighte den der. Der. Og der. Enderman, du må ikke stikke av med bloksene mine. Der, ja, der drapp jeg han. Åh, det er så litt for meg der. Ok. Han har lyst til å ta tingene med han. Det får han jo ikke lov til. Da skal jeg få lage en sånn liten hytte, på en måte. Sånn at han ikke klarer å ta meg. Der, ha det kompis.
Så skal han få lov til å teleporte seg bort til meg, og så skal han prøve å ta meg. For det får han ikke, vet du, for han er for høy. Du er for høy, kompis. Du er for høy. Det får du til, vet du. Det får du til. Der du var, nå fikk tilbake min grass block, og jeg fikk faktisk en grass block tilbake. Jeg gjorde faktisk det, jeg fikk tilbake det han tok. Kjempeartig. Så der, i alle fall, litt triks der til å ta et enderman til å spille vanlig survival. Kjempeartig. Jeg digger sånne muligheter som det der, men enderman sånn, de er ganske høy altså, så de må ha to blocks for å komme seg under. Så da tilbake til de farmlandsene, jeg er selvfølgelig nesten ødela. Nå er nesten alt her blitt ganske mørkt. Som er veldig, veldig bra, så jeg kan plasse ut hvor enn, så å si, hvor enn jeg vil. Der havna det også litt annet. Det kan jeg ikke, for jeg er ikke redstone, så det går ikke. Det var en del som jeg ikke kunne. Her har vi bone meal, så får vi i alle fall litt brød fra det her. Sånn, supert. Og da har jeg så å si brutt opp igjen, og da er det nok det ett brød, som er i alle fall veldig, veldig bra. Ok, jeg kan ikke ta strudde dem her, jeg kan ikke ta gjøre noe selv med dem ennå. Jeg kan ta og parre dem, kan jeg ta og se på disk. Den og den, den og den, da får de laget seg barn, vet du. Så da kunne vi øke produksjonen på kua der. Masse storfe, masse god og digg mat. Sånn er det røbe som kan få det. Litt artig, ja. Skal vi se om jeg får tatt absolutt alt av gresset. Så allerede nå så er jeg litt skeptisk på hvordan jeg ønsker å bo. Om jeg ønsker å bo i et hus, eller om jeg ønsker å bo under grunn. Det er jeg litt usikker på, eller om jeg skal ha en sånn hoveddel, sånn som jeg har laget meg. Der er jeg i alle fall veldig, veldig usikker. Så ta gjerne å komme med forslag om hvordan jeg skal bo i kommentarfeltet. Så blir jeg i alle fall kjempe, kjempeglad. Det jeg skal ta og gjøre nå, vet du, det er at jeg skal ta og lage en bru. Nå er jeg nesten på å glemme meg. Så det skal jeg i alle fall ta og gjøre før jeg avslutter denne episoden her. Og nå begynner jeg på å redde igjen her, vet du. Åh, det er så komplisert det her, hvordan jeg gjorde det. Ok, men det skal i alle fall gå veldig, veldig fint. Alt jeg skal gjøre er egentlig bare å lage en liten bru over her. Så da slipper jeg på å ødelegge. Og der er den brua lagd, kjempeflott, kjempekult. Så skal jeg også ta og finne litt mer iron. Forhåpentligvis så er det mer iron under øynene her. Her ser ikke det er noe. Der ser jeg litt om det er kull eneste. Ser ikke så veldig mye iron egentlig. Her er det noen snåle greier også som jeg skal ta og besøke, tenkte jeg, i neste episode. Som vil skje i neste uke. Men i alle fall super duper mega fantastisk å le. Da har vi i alle fall gjort ferdig andre episode av den superspennende serien her. Jeg håper dere synes den er i alle fall veldig spennende. For det gjør sannelig jeg synes det er kjempeartig å redigere de magiske øynene. Så hvis du i alle fall likte dagens episode, så ta gjerne og legge en tommel opp til gjerne. Og så legge en kommentar og husk å abonnere på kanalen min hvis du ikke har gjort det fra før. Så får du ta og legge meg til på Snapchat etter Nordavien med null terne fra på Instagram etter Lerve. Og husk å følge Facebook-siden min. Du finner også linker i beskrivelsen, så gjør det i alle fall litt enklere for deg til å følge meg på sosiale medier her. Så ellers så får du ha en fantastisk fin dag videre, så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok, ha det bra.